Da har jeg fått med meg Ole Andreas Wang. Selv heter jeg Magnus Nord. Vi skal presentere et verktøy for deg i dag som heter TeamViewer. Og hva er TeamViewer, Ole? TeamViewer er et fjernstyringsprogram som du kan styre andre datamaskiner ved hjelp av enten mobiltelefon eller datatelefon. Ja, og da funker dette her både for Android og iOS. Vi kan velge om vi bruker telefon, eller om vi vil bruke padder, eller hva det skal være for noe. Et lite, enkelt, genialt verktøy for fjernstyring. Dette kan være kanskje litt vanskeligere enn noen av de andre videoene vi har. Det kan enten være et veldig enkelt verktøy, eller et relativt avansert verktøy å bruke. Vi skal prøve å komme innom begge to. Hvis vi nå viser deg fra en PC aller først. Man kan lage en konto på telefonen også, men det er enklere å bruke dette her fra en PC. For på PC-en, der oppretter du en konto, og du er også nødt til å installere en programvare på PC-en. Da har vi skrevet TeamViewer i Google og kommer inn på denne siden her. Her kan du trykke på laste ned programvaren. Du er nødt til å installere denne programvaren på alle datamaskinene du ønsker å fjernstyre. Ole, kan du åpne programmet? Vi har juksa litt, som Ingrid Espe Ovik, og installert programmet allerede. Starter vi da? Her har vi startet opp TeamViewer. Det opprettes noen koder her. Kan du fortelle litt mer om det? For å lage en kontaktliste, så må du opprette et brukernavn og passord. Må man ha sånne brukernavn og passord? Du trenger ikke å ha et brukernavn og passord. På siden av her så har du ID-en din til din maskin, og her for hver gang du starter TeamViewer så vil den generere et nytt passord hver gang. Så hvis du skal inn på en PC uten et brukernavn og passord, så får du en engangskode på, ja, nå er det ok. Her har vi denne koden der det står din ID på PC-en du ønsker å fjernstyre, og så står det passordet, og den genereres hver gang hvis du ønsker å bruke den separat, hvis du ikke hadde laget, hva kalte du det? Du har laget en kontaktliste. En kontaktliste, da kan du bruke det samme brukernavn og passordet hver gang du bruker det. Da setter du et passord som er fast hver gang, da. Så da har du tilgang til maskinen hele tiden. Og da så vi også denne ID-en på websiden, og hvis vi nå går tilbake til telefonen, så vil vi se hvor vi kommer til å skulle skrive inn dette her. Da holder Ole på å skrive inn denne TeamViewer-ID-en på mobiltelefon. Dette er en tallkode, den blir den samme hver gang, mens passordet forandres da fra gang til gang. Og nå trykker Ole inn passordet, som er automatisk generert av TeamViewer, og så kommer han til nå å trykke på fjernstyring. Og her er det litt viktig å se hva er det vi faktisk kan gjøre for noe med den her. Vi kan bruke den som en eksternt mus, en eksternt tastatur. Vi kan bruke en finger for å venstreklikke, to fingre for å høyreklikke, og så videre, så ser du nedover liste her. Vi har også mulighet til å zoome inn på deler av skjermen. Vi velger nå å trykke på fortsett, Ole, og da kommer vi inn, og da vil vi nå se PC-en min, eller din, som står ved siden her. Her kan du vise hvordan du da zoomer med en klippebevegelse inn og ut på PC-en din, og zoomer inn og ut. Hvis du zoomer helt ut, så vi ser hele PC-en din. Det er helt ut. Da står jeg faktisk litt i verden for startknappen hvis du nå prøver å bevege deg ned. Legg merke til at det ser litt forskjellig ut når vi bruker det, fordi at den er ikke helt synkron pila på skjermen på iPhone-en din, og hvor du faktisk skal klikke igjen. Så da går vi ned. Dette var ikke så enkelt som vi trodde, for vi er på en sånn liten innzoomingsfunksjon. Nå håper jeg at Ole kan komme ned og vise at han kan trykke på startknappen hvis jeg går ut av bildet. Og nå bruker han altså iPhone til å starte, stoppe, hvis du setter på Word for eksempel. Og der startes Microsoft Word på PC-en min via mobiltelefonen eller padden min. Hvis du vil skrive hei for eksempel, så kan han trykke på tastaturet, og så skriver han da dette hei inn i Word på datamaskinen min. Dette er jo genialt for å styre forskjellige applikasjoner, sette på filmer,
bruke som extern mus når du har for eksempel PC-en koblet til den store flatskjermen din. Vi har også et annet bruksområde, Ole. Nå skal vi gå vekk fra mobiltelefon, som er det som kanskje de fleste bruker, men også til den litt mer avanserte bruken hvis du skal fjernhjelpe noen. Mm. Da skal vi gå over til PC-en, og så skal vi se hvordan det blir senet ut når vi fjernstyrer en PC eller flere fra en annen PC. Da er vi tilbake på PC-en, og Ole kan nå vise hvordan man tar og logger inn en gang til. Mm. Under datamaskiner og kontakter, så er det en skjult knapp her. Hvis du trykker på den, så vil det login-vindu på siden her komme frem. Og da er det brukerne og passordet ditt som du har opprettet. Eller hvis du ikke har opprettet, så har du muligheter til å klikke på bli med. Og da oppretter du et brukernavn og passord. På TeamViewer. Ja. Som vi allerede gjort. Jukste litt igjen. Og da er det lurt å gjøre det, for da slipper du å fylle inn den ID-en for hver gang som vi ser her på skjermen, ikke sant? Mm. Og da vil du få et fast passord, som du også, da slipper du å spørre om det passordet hver gang du måtte logge inn på den PC-en. Det er praktisk. Så hvis vi tar logg på. Da logger vi på. Her er den kontaktlista på siden her. Nå har ikke Magnus så mange kontakter enda. Men la oss legge til deg som kontakt og din PC. Mm. Da har vi den legg til datamaskinen her oppe. Og da vil den spørre om TeamViewer ID. Det er altså det vi finner på datamaskinen til Ole, dette TeamViewer-tallet, som vi skriver inn første gangen vi oppretter en kontakt. Og da må jeg se på min. Når vi har fylt ut TeamViewer-ID-en til den maskinen vi skal koble seg på, og passordet, trykker vi på OK. Og da ser du at vi fikk en ny kontakt, som er meg. Så hvis vi dobbeltklikker på den, så ser du at vi kan fjernstyre min maskin. Dette er da desktopen din rett og slett på din eksterne maskin som vi nå styrer. Dette er jo genialt i forhold til å hjelpe folk med PC-en da. Jeg bruker det hele tiden når jeg har familie, holdt jeg på å si, som brødre som ikke bor hjemme, trenger mye datahjelp. Da slipper jeg å komme til dem hver gang. Så det er veldig praktisk. Da har du mulighet til å fjernstyre akkurat som du skulle vært på maskinen. Og denne tjenesten den er gratis til privatbruk. Uavhengig av hvilken plattform vi faktisk befinner oss på. Mm. Ja. Så det er mye mer vi kunne vise dere på TeamViewer, men da blir det litt i avanserteste laget. Er det noe mer vi bør vise, synes du, før vi gir oss? Du har muligheter til å overføre filer, lyd, bilde. Så vi kan sitte og se hverandre mens jeg hjelper deg? Det er veldig mye du kan gjøre. Du ser den menyen her oppe, har du ufattelig mye ting du kan legge til. Ja. Så jeg tror det er egentlig bare å prøve seg fra, men vi har vist verktøyet TeamViewer. Det er genialt for fjernstyring, og det er gratis. Hvis vi skal gi en karakter fra 1 til 10 i brukervennlighet, funksjonalitet, hva ville du gi da? PC-bruk, så er det... Jeg er forelsket i det, så er det 10 for meg. I forhold til funksjonalitet, mobiltelefon... Beste fjernstyrt program jeg har brukt i hvert fall. I forhold til mobiltelefon også? Ja. Ja. Så for mobiltelefon så ender du på en karakter på... Det er ikke så... åtte. Åtte. Åtte av ti mulige for TeamViewer. Lykke til med din bruk av TeamViewer.